全然。Velkommen til Etter leggetid, der vi i kveld skal snakke om Mattis førstegangstjeneste i det militære. Mattis på Moen. Og fru Skår, det er vel ikke lett for en 18-20-åring å komme rett fra tryggheten hjemme og rett inn i kongens klær? Nei, det skal være sikkert. Allerede ved sesjonen, første gang et barn må være borte fra heimen en hel dag, og da blir rykket ut av leiken og inn i alvoret, må vi gå forsiktig frem, slik at barnet blir motivert og ikke får varige motforestillinger. Og det er veldig viktig. Rundalen? Det er veldig viktig det fru Skår her sier. Og det er så veldig viktig. En undersøkelse jeg nylig har vært med på viser at 85% av de 18-20-åringer som skal inn til den militære førstegangstjeneste faktisk foretrekker den såkalte lekende overgang fra det sivile. Jeg vil på godt norsk si at de rett og slett leker cowboy og indianer helt frem til innrykksdagen. Men nå skal vi se en scene fra Mattis på Moen, der Mattis møter en oberst for første gang. Vi har med vilje gjort scenen litt sterk, så her må begge foreldrene sitte sammen med barna. Hvordan er det du står da, gutt? Hendene i lungene, alt mulig. Få hendene opp. Hendene opp, sier jeg. Hører du hva jeg sier da? Hendene opp, ellers, gutt! Ja, sånn kan det gå. Fru Skår? Ja, slik kan det gå når barnet er forberedt og motivert hjemmefra. Nå er jo jeg den gamle skolen, som sagt. Men jeg tror nok jeg ville foreslå at Mattis slo offiseren i maven i stedet for på nesa. Jeg er ikke helt av samme oppfatning som fru Skår her. Jeg synes at det var psykologisk sett riktig av Mattis her å slå offiseren i ansiktet og ikke i magen. Det beviser at Mattis er i ferd med å bli selvbevist takket være hans foreldres grundige forberedelse og motivasjon før førstegangstjenesten. En undersøkelse jeg nylig har vært med på viser at 85% av offiserene i det norske forsvaret faktisk foretrekker å bli slått eller få en skikkelig smell i nesa, fremfor å få en anonym vanlig dult sånn i magen. Så her synes jeg Mattis handlet absolutt riktig, og jeg synes dette lover veldig godt for militærtjenesten hans. Og med dette sier vi takk til fru Skår og Agne Rundalen. God natt og sov godt, og det er veldig viktig. Du, Mattis, nei, nå må du stekke deg! Astrid, hva skal du ha, Vegard? Inge! Der! Skal du bare sitte der, vet du? Skal jeg ta sånn? Kommer jeg til å redde deg? Sånn!